ikke tida til det. Thank you.
så. Ja, var i alle fall det tror jeg I dag. Det har aldri skjedd før. Når det sagt, så kjørte vi jo ikke gjennom sentrum av Stavanger heller da, men det har vært utrolig langt. Og I følge tellepunkt og anslag på det, så har standene med SIO videre nord for tellepunktet på Ålgård, så tror vi nok at vi har passert 2500 sykler dette året.